ned. Vi må lyse den veien der, så kan vi gå den veien. Ja, bare gå den veien, så kommer jeg bak deg. Ja, jeg kommer rett bak deg. Jeg passer på deg, ja. Og så passer du på meg. Jeg ser et bilde der. Hæ? Det er et bilde av meg der. Er det da? Under den steinen der. Åja. Hvorfor kommer vi ut denne veien? Nei, det er noe så lagt. En hula, en hul. Oi, nå roper de på oss. Hallo? Kan vi komme? Var det Miljan som ropte på oss? Ja. Ah, ja. Jeg tror det er en positiv masse mer. Du må lyse oss sånn at du ser hva du skal på. Oi, dette er nesten av oss som er. Da kommer vi oss ut herfra. Ja. Vi spør om Miljan kan rope på, sånn at vi hører hvor vi skal gå. Miljan! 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 Han hører meg ikke. Nei, men da kan vi gå opp den. Der oppe så det er lys på veggen. Der oppe kan vi gå ut. Går vi denne veien? Ja. Så går vi opp den neste igjen. Ja da. Hallo? Hva er vengen der? Jeg skal gå og kjøre. Ja, klatre opp det. Hallo? Jeg ser deg ikke det. Hva? Har de gått? Jeg har ikke øye, jeg har ikke. Oi, ingen som venter på oss her engang.